Nå skal jeg snakke om hvordan 2. verdenskrig starta. Som jeg snakka om i forrige video, så hadde Hitler starta nazismen og fått i gang masse militære. Fordi han ville herske over hele verden. Han ville starte sitt tredje rike. Og tyskerne skulle regjere sammen med den ariske rasen. Vi snakker ikke om rase når vi snakker om mennesker, men Hitler gjorde det. Den ariske rasen er de som er nordiske, blonde, lyse i håret og hvite i huden. Og Hitler begynte å ta land. Det første han gjorde var å sette masse militære inn i Rhinland, som er på grensa mot Frankrike. Så franskmennene begynte å bli redde for at han skulle gå inn i Frankrike. Men han gikk ikke inn dit først. Først så snakka han med regjeringa i Østerrike, som ligger sør for Tyskland. Og han prøvde å ta Østerrike. Han fikk ikke tatt de først, men etter hvert så fikk han overtalt. Han fikk snakka med dem, sånn at regjeringa i Østerrike gikk med på å bli en del av Tyskland. Så gikk tyskerne inn i en del av Tsjekkoslovakia, der hvor det bodde mange tyskere. Og de andre landene sa at det var greit, men de ba Hitler om å slutte å ta land. For dette var brudd på fredsavtalen de hadde, Versailles-traktaten, som jeg snakka om sist. Men Hitler lot seg ikke stoppe. Han skulle lage sitt imperium. Så han tok resten av Tsjekkoslovakia. Og da Hitler gikk inn i Polen, Polen greide å stå imot i 3 uker. Men Tyskland hadde mye flere soldater, mye mer militære. Så de tok Polen. Og da syns Storbritannia og Frankrike at de var nødt til å gå til krig mot Tyskland. De skjønte at Hitler ikke ville la seg stoppe med ord, så de måtte begynne å krige. Og da var 2. verdenskrig i gang.